Hei, og velkommen til luke 9 i Torshov Sports julekalender. I dag har jeg tenkt til å ta en ny retro-quiz. Tempo Legend den mest klassiske av Nike-linjene, og blir fortsatt brukt av noen av verdens beste fotballspillere. I dag lurer jeg derfor på følgende. Husker du hvilken fotballspiller som benyttet denne utgaven av skoen? Var det alternativ 1, Rivaldo, alternativ 2, Ronaldo, eller alternativ 3, Ronaldinho? Vet du svaret på det, så kan du være med i trekningen av 5 pakker med Mr. Lazy Gollies heksagrippelisse, som du kan freshe opp dine fotballsko med. Lykke til!